Trist og motvillig. Slik får du en fornøyd hest. Av Birgit van Damsen. Denne boka viser løsninger som kan føre til en mer samarbeidsvillig og fornøyd hest. Den beskriver mulige årsaker til manglende framdrift og utforsker mulige årsaker som sykdom, holdningsbetinget uvillighet, fôringsbetinget manglende prestasjonsevne og treningsbetinget treghet. Den gir også tips og ideer til hva du kan gjøre for å vekke livslysten og få fart på hesten igjen. For å lese mer om boken, klikk linken under.